Ser du det? Uh-huh. Og tror du vi skal fortelle sjefen dette her, eller? Ja. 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 Ok. Dette er ikke bra. Det er en lang dag. Hello. Hei, velkommen til Brettspill uten terningkast. Dette er en videoserie hvor jeg får med brettspill og kortspill, som forteller hva det handler om, og ikke minst hva jeg synes om det er et bra spill eller om det er et spill som andre liker. Denne gangen så snakker vi om Stronghold. Vet du hva jeg liker å spille for noe? Forskjelligheter på spillerne. Og vet du hva jeg liker enda mer? Helt forskjellige spillestiler. I Stronghold så er det en stor festning som skal forsvares, eller inntas. Det spørs litt hvilken side du spiller på. På den ene siden så er det forsvaren som skal forhindre fienden å komme inn. Og på den andre siden så befinner seg skumle orker, forferdelige troll og utspeklete gobliner. Ok, de ser ikke så veldig skumle ut, fordi de skal trekkes fra en pose, disse kuberne. Og hvis de hadde sett skumle ut, så ville du kunne kjent forskjellen på dem. Du skal ikke vite det. Men kuberne, de gjør absolutt nytten sin. Og dessuten så har du ganske kule figurer på innsida. Du har boomen, du har vanlige spydmenn, og du har helter, og selvfølgelig veteraner. Velkommen til angrepssiden. Det er meg som styrer de onde kreftene, og jeg ønsker da å gå inn i fortet. Det er naturlig å begynne med en side her, for her har du alle de handlingene du kan gjøre. Jeg kan gå på mission briefing, altså fortelle alle folkene om hva som planen var, og hva som skal skje fremover, og hvor mye ressurser jeg er tilgjengelig, selvfølgelig. Så kan jeg bruke masse forskjellige ordre her til mine underordnede, og de vil da utføre jobben sin. Det vil si, jeg gjør jo det da selvfølgelig, men det er som å delegere arbeidskraftene våre. Men, tingen er det at spillet fungerer sånn at når jeg gjør noe, så har vi et mottiltak på den siden av bordet. Det vil si at hvis jeg da bruker litt tid på å finne ut hvor mye ressurser vi har, så må jeg gi tid til motstanderen mine. Bokstavlig talt, må jeg gi et timeglass til min motstander. Han vil da få masse timeglassmarkører som han kan gjøre på sine handlinger. Og hans handlinger er noe helt annet enn det jeg kan gjøre her. Det jeg kan gjøre, det er å samle inn ressurser, bruke mine tropper på det. Jeg kan bygge saker her som gjør at jeg kan bli immun mot pil og bue. Jeg kan bygge katapult, jeg kan bygge ballister, jeg kan bygge jeg kan bygge broer, jeg kan bygge det er vanskelig med å finne norske ord her da. Men jeg kan bygge veldig mye ting, bare for å prøve å komme inn på forskjellige flankene og bryte gjennom muren. For det er det som er hovedmålet mitt. Det er å faktisk komme et sted, komme gjennom muren, da vinner jeg spillet. Men jeg har bare 7 runder å gjøre det på. Hvis han overlever 7 runder, så får de backup. Og da blir jeg overtatt fra siderne, og jeg må stikke og taper. Så det er det som er spillet. Jeg skal bare inn, det er alt jeg vil, inn et sted. Kom an, enten der eller der eller der eller der, overalt kan gå inn. Og så vinner jeg. Men det høres kanskje enkelt ut, men det er ikke så enkelt. Ok, helt grove trekk, skikkelig grove trekk. Min jobb, det er å få disse troppene her, sende de gårde til neste seksjon, via sånn stier. Du kan se det kan gå mange veier, og det er på 2 sider av slottet. Og så kanskje komme opp hit, og sette meg opp langs plassen, langs veggen her. Hvis min styrke, minus min motstanders styrke, er høyere, så må han offre noe. Hvis ikke han har noe igjen å offre, eller nok å offre, så vinner jeg spillet. Og det er det som er, sånn vinner jeg spillet i går, Rek. Men jeg er ikke hjelpesløs. Jeg kan jo da bygge, si jeg kan bygge en katapult her. Og så legger jeg noen kort. Sånn. Som viser om jeg treffer eller ikke. Og disse stokkes da. Så det er alltid 2 treff og 4 bom i hver bunke. Og hvis jeg bommer, så fjerner jeg bare et bomkort til neste gang. Så stokker de. Og så ser vi om det går. Hvis jeg klarer det, så klarer jeg å ødelegge en veggbit her. Det er jo fantastisk. Det er ikke bare katapult vi har. Vi har også ballister, jeg vet ikke norske ord for det, og trebuchet, jeg vet heller ikke norske ord for det. Men, disse hodeskallene her, de er ikke for mitt gode. Nei, det er for hans gode. Han kan legge feller der, som jeg ikke vet hva er for noe. Så det ligger en felle, sier sånn. Felle. Så hvis jeg beveger min troppe over der, så snur vi. Ai, ai, jeg mister alle mine søde små gobliner. De døde i feller. Så for resten av spillet nå, så vet jeg at der kommer ikke goblin seg gjennom. Altså, det er masse måter, det er mange plasser å legge feller på, og det kan være hva som helst. Det kan være mot de hvite, mot de grønne, mot de røde, og det kan være mot
den her, hva er det en engelsk ord for, men mot maskineri som kan hjelpe meg å komme inn I slottet. Så det fryktelig skummelt å komme inn. Heldigvis har jeg mottiltak, jeg kan bygge broer over disse fellene før de blir bygd. Og ja, jeg kan bygge stige for å ha mer plass til folk, jeg kan bygge, sette opp sånne bannere som gir mer mot og styrke til mine folk. Jeg kan sette opp en sånn undergrunnsbakke eller undergrunnstunnel som sniker forbi området og sånn. Altså, det mye jeg kan gjøre på min tur. Og som invasjonsstyrke så føler jeg hele tiden at han kommer til å ødelegge for meg. For det jeg gjør først, og så kan han gjøre et mottiltak til det som jeg gjør. Og da kan jeg fokusere litt mer på forsvareren. Det jeg som skal forsvare hele Borga mot de forferdelige invaderende styrkene til for hjelp av broren min, eller onkel min, eller ja, en nabokongerike, eller et eller annet. Her mine ting å gjøre, og det alltid det samme. Jeg kan bruke tid på å trene om figurer, jeg kan prøve å sende opp en figur I toppen av kirketårnet og så skyte en fiende ned. Jeg kan sende spioner for å sabotere de planene som de har. Jeg kan sette feller for å stoppe planene der også. Jeg kan sabotere de forskjellige maskineriene de har, som katapulter og ballister og sånt nå. Jeg kan sette opp kanontårn, jeg kan sette opp piggetårn. Altså, jeg har mye jeg kan gjøre, men det han som bestemmer hvor mye tid jeg får til å gjøre ting. Og jeg føler hele tiden at jeg ikke har nok tid. Han kommer på den siden, han kommer på den siden, han kommer forfra, han kommer der. Han har styrker overalt, og hvordan jeg verden skal delegere tid til dette her? Jo, jeg kan sende helter mine litt rundt omkring, men de ikke så nyttige som jeg vil ha det til. Og ja, det liksom, jeg vet ikke hva han planlegger, og det fryktelig vanskelig. Og det liksom den følelsen jeg liker å sitte med som forsvarer, jeg vet ikke. Og fra spill til spill så vet jeg ikke hva som planene bak der. En liten pause. Disse videoene her tar ganske lang tid å lage, og jeg bruker mye tid på å lære spillerne, jeg bruker mye tid på å spille de, og så bruker jeg enda mer tid på å lage videoene, og det tar faktisk veldig lang tid. Så altså, det stor pris på hvis du kunne legge inn en kommentar, hva du syns om videoen, hva du syns om spillet, eller noen ting. Eller stikk inn på patreon.com/takras, og så vise de støtte ved hjelp av penger. Det det en veldig stor pris på. Som sagt, hver gang angriperen gjør noe, så gir han meg timeglass, avhengig av hva han gjør, så har han en timeglass. Disse timeglassene kan jeg delegere rundt omkring på disse handlingene. Så jeg kan for eksempel legge på en timeglass der, for å forberede en felle. Eller jeg kan godt fullføre den også med en gang og bygge en felle. Jeg kan også bruke tid på å sette opp en skarpskytter, jeg kan sette opp tid til å trene opp nye tropper. Og de handlingene som ikke ferdige, de blir lagret til senere. Men spillet går sånn at invaderingsstyrken velger ett kort å gjøre, og jeg får timeglass. Og de må jeg bruke med en gang. Jeg kan ikke spare de opp til senere. Jeg må bruke dem en gang uten å vite hva som skjer fremover. Så det også veldig tematisk. Så jeg kan da lage opp handlinger, men jeg får bare gjort hver handling så mange ganger som jeg har plass. Så her kan jeg lage to feller, for eksempel. Og det det jeg kan gjøre. Mens andre plasser kan jeg bygge sånn olje til den som dreper figurer. Jeg kan bygge opp vegger, jeg kan bygge opp kanontårn, og så videre og så videre. Veldig mange ting jeg kan gjøre. Det kun på slutten av runden at kampen faktisk skjer. Så alt det før I slutten av runden en oppbygging til hva som kommer til å være utfallet. Utfallet vil alltid forespille seg I samme rekkefølge. Vi begynner liksom med katapulter og kanoner og sånne ting, og så bueskyttere. Og så til slutt, hvis det noen igjen langs veggene, så liksom den der kampen. Og det etter vi helt holdige over de fæle invaderende styrkene. Hver runde intens. Jeg mener skikkelig intens, for jeg vet ikke hva angripen kommer til å gjøre. Ikke nok med det, men for angripen også så det skikkelig intenst. Fordi han vet ikke hva jeg kommer til å gjøre, hvor jeg kommer til å sette folk, eller om det kommer til å gå I det hele tatt. Han vet ikke om han treffer med katapulten sin der. Han vet ikke om det kommer til å gå fint over fella her. Altså, for hver side av brett så det skikkelig mye «Jeg vet ikke!» Og det digg. Det skikkelig nervepirrende for begge sider her, altså. Og dette et skikkelig solid spill for to spillere, med ordentlig forskjellige
spillemåter, rett og slett. Du spiller en helt annen måte å sitte på den siden enn på denne siden, og, men likevel følelsen den samme. Ikke helt samme, det veldig mye tensjon, men her føler jeg at, åh, jeg klarer ikke dette her kommer ikke til å gå, mens den andre sier, åh, hva skal jeg nå gjøre før jeg legger meg? Hvem har fikset dette her? Masse gøy, masse gøy. Dette et skikkelig kult spill. Og hvis temaet skummelt med ork og troll, ikke tenk på det. Det kuber, og det kan like rett være infanterister og kavalerister og mennesker, rett og slett mot mennesker, hvis du virkelig har på et sånn ordentlig tematisk invaderingsspill mot et slott. Spillets tema kommer skikkelig godt igjennom her. Det, om det goblins eller ikke, det ingenting å si, men tema jo å invadere et slott, og der funker det skikkelig bra. Det så mye spenning rundt alt sammen, du har handlinger som gir mening, og du må virkelig tenke deg om hva du gjør med forskjellige plassene. Så spillet tar litt tid. Det vil ta to timer glatt, med to sider som tenker litt. Og særlig første gang du spiller det, da vil det i hvert fall ta to timer. Men det verdt det. Du føler at tiden går. Du gjør ikke det. For det, du sitter der og tenker på alt som kan skje, selv når det ikke din tur. For det også, der han invaderende styrken gjør noe, så det din tur med en gang etterpå å gjøre en mottiltak. Altså for hver aksjon så det en motsatt reaksjon, eller noe, for handling mot handling, ja. Og det hele tiden, du alltid involvert i spillet her. Og det det som så kult også. Og ja, dette det vanskelig å sette fingeren på det egentlig, men jeg synes bare spillet fantastisk. Rett og slett, et ordentlig, solidt tomannsspill. Og ja, jeg har ikke sagt alt enda. Du kan bløffe i spillet her. Invaderende styrke har bløffemarkører som kan legge rundt omkring og prøve å få han til å lure litt her og der. Så det også muligheten for det. Og så kan jeg sabotere brikker. Altså det masse kort her som du ikke har sett enda, som kan gjøre. Og det vil alltid være et forskjellig spill, alle en spill utifra hvem du spiller med og hvilke kort du har her. Så og hvilke kort du har på hånd, ikke minst. Altså det så mye mer med spillet enn jeg bare viser deg nå. Og det et virkelig bra strategispill. Absolutt. Så hvis du har lyst på et sjakkspill for to spillere som virkelig rikt på tema, sjakk ikke tema, så Stronghold Second Edition for det. Og ja, sett deg opp, les reglene og lek med alle muligheter som finnes, og du vil finne ut at det her virkelig verd underholdningstida. Altså, Så Stronghold Second Edition, det uten tvil tommel opp for et virkelig dypt spill. Så ja, Ignasi, godt jobba. Det blir signeren forresten av spillet. Ok, takk for å se på denne episoden av Brettspillet Takas. Jeg håper du har fått et bra inntrykk av spillet her. Jeg synes det et kanalbra spill. Men du vet selv om du liker eller ikke.